Nei, vi er fortsatt på Nellom Strand. Det er 26. august, og nå har det kommet med sjefen selv på dette grønne laget, så nå skal alle sammen presentere seg. Du heter? Kristian Olsen. Hva er fra? Sandefjordbrand. Sandefjordbrand. Du har ikke skjegg. Line, fra Litauen. Sandra, fra Litauen, jeg tror. Lene, fra Larvik. Ravn, fra Larvik. Rikard, fra Stavern. Og fra Larvik. Jerek, fra Polen. Sam from Ghana. Bakerst her så har vi... Ja, Jan fra Larvik. Jan fra Larvik. Jeg er Ronny Sunshine fra Helgerøa. Skal vi si Holhjem da? Holhjem Sunshine. Og fra Vestre Ghana, der kommer vi. Jabloni fra Ghana. Vest. Ny og ny vest. Jabloni fra Ghana. Er det... Går det greit å ta olje her? Ja. Null problem. Så dette er godt humør og stoppa vilje, så her går det fint. Så lenge vi har to formen der, så går det veldig viktig. Lederne tar vare på oss. Takk for hjelp, gutter. Takk for hjelp, jenter.